Get out of the gap. Bitches. Hey, the bonnet! Oi, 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 demonetized. Beep! Altså, jeg vet at du liksom skal ha, liksom, kutte kontakt med barnet, men ja, det snakker jeg ikke om her. Hva er det vi snakker om? Nothing. Apple! Saplings! Oh my god! Vet du hva? Hæ? Det skulle ha kommet jungelen i Minecraft, ass. Det skulle ha vært. Ba-da-ba-ba-ba. Kommer en spise avokata. Å nei, forresten er unger som ser på. Nei, ingen spiser avokata her. Ja, det er sikkert ingen som ser på. Ah, ja. Ikke enda. Philip er sikkert å se på snart. Siden Philip ser alltid på streamen min. Har du noe sånn som andre på hvordan vi? Nei. He doesn't look at my streams. Hvorfor gjør jeg ikke bare sånn? Jeg er dummer. Hvordan kan han streame på? Hæ? Hvordan kan han streame på? Jeg tror jeg streamer på min. Tror jeg. Yes. Spillgutta, dø! Yep. Unsubscribe! Vi døtte ganske fort, vi. Sapling! Sibling! Hvis Preben kommer og ser på, så må vi snakke sint. Han er for ung. Ok. I'm don't play with you. Skal jeg... Hvor er du? Nei, jeg har hogget trær. Wow. Der vi spawnet. Wow. Samme gamle hyggelige ting her. Wow. Jeg husker Ørjans fantastiske verden. Den har jeg lyst til å glemme. Og så skal vi lage oss en video. Eller vi har mange videoer. Vi lager en sånn Minecraft-serie, der du tok iPaden din og filmet skjermen og sånn. Det var dritt morsomt. Jævlig bra kvalitet! Veldig. Oi, sorry, unga. Som skjer på. Jeg sa jæklig. Oi, Ingen banning her, vet du. Nei, aldri. Og dere lurer på hva banning er, det er når man sier fine ord til hverandre. Sånn, nå kan jeg sikkert lage med stone tools. Oh my god, stone tools, oh my god. Sapling! Nå kan jeg rope så høyt jeg vil, siden jeg er hjemme alene. Det er sånn skikkelig lenge, så jeg kan bare rope så høyt jeg vil. Hyggelig artig. Og du, Ørjan? Ja? Husker du animeen? Den Umei Naku Sakurai-tingen? Ja? Ja. Jeg fant ut i dag at Theodor ser på den. Og så er det så. Liksom... Ja, ja. Men jeg så at den hadde tilbakegrunnen på Chromebooken. Umei Naku Sakurai. Ingen forstår hva vi synger la la la. Habibi, habibi. Au. I'm wishing was e. Ooh, it's a cave. Wow. Au. Det var du. Ørjan's raining from the sky. Wow, let's go dit. Åh, det er kul! Ba-da-ba-ba-bao! McDonalds, I'm loving it. Vi kan plutselig synge på McDonalds. Ja, jeg har vært random i dag. Ja.
Jeg har alltid ganske random, men jeg har vært mer random i dag. Oi, der ble jeg ringt. Hva skal jeg si? Skal jeg si ha det, eller skal jeg si hei når jeg ringer, svarer? Nei, når du svarer må du si ha det, da. Hva? Ja. Straks tilbake. Ha det! Unnskyld. Oi. Kul. Ja, oh my god, for det luffa for ja. Jeg ble plutselig... FIRE THE LUFTWAFFE, JA! Oi, herregud. Husker du det, Jan? Ja. Det var kul. FIRE THE LUFTWAFFE, JA! Hvor kom det fra, egentlig? En air rape video som du fant på YouTube når jeg spilte Apex Legends. Med Isak. Hallo, det liksom... Jeg tror ikke det var ett game der vi spilte Apex Legends liksom seriøst, men... Isak tror jeg begynte å gå lei av oss. Ja, vi drev alt å trolle av. What, rage og alt det der. Jeg spiller ikke gang... sånn med Apex sammen nå. Nei, jeg gjorde ikke det. Det var en gang, tror jeg. Jeg husker at en gang da jeg var liksom dropmaster, hva hadde det? Nei, hva hadde det? Nei, det faen jeg. Ja, og så liksom... Ja, noe sånt, jeg husker ikke jeg Apexet ditt. Ja, og så holdt jeg på å drepe dere, siden jeg fort av map. Her er Ørjan, ja. Tøtten Sapling, så er du stolt av meg, Peter Meiser. Jeg er stolt av Ørjan Meiser. Det er jo en hard gjesp, dæven. Har du en hard gjesp som er hard, liksom? Det er skikkelig intens. Nei, sjeldent det, barn. Jeg er bare ned. Du vet det fjellet som er med oss? Ja. Jeg er ned der, ja. What? What? Jeg husker den tiden da alle skrev... Da alle skrev meldinger på bokmål og sånn. Den var litt gay. Det gjør Jonas en gang på en tema. Gjør den? Nei, det gjør den ikke. Ok. Henne sa. Yes. Philip skriver på bokmål når han sender melding og sånn. Philip skriver, ja. Eller leier, skriver kommentarer og sånn. Ja. Han kan ikke bare skrive meg. Jo da. Næææ. Hvis han får dette. Oi. Ah, nå er jeg slem. mobbe Philip gang i 100 da. En gang spurte Jonas meg om jeg syntes Kristine lignet på en alien rett foran henne, så sa jeg ja. Det er ikke så lenge siden. Ser du? Det var bare morsomt. Æh, det begynner å bli mørkt. Mamma mia, ser jeg. Er han kommet inn i en plass? Kom inn i gruva mi. Oi, oi faen. Det var en heks. Jeg må bygge meg et sverd. Nei, først smelte iron. Hvor er det? Nei, jeg er bare inne i fjellet, inne i en sånn random cave. Åh, jeg fant det, tror jeg. Er det mørkt ned der? Ja. Jeg fikk nettopp torches, sånn det. Er det liksom to veier, en litt lengre opp, og så er det vann helt nederst, liksom? Ikke noe vann, nei. Ok. Smoke on the water. Underwater. Jeg har bare lyst til å place dem her, bare for å place dem. Der er plutselig datt ned fra himmelen. Nei, det er inne i et sånt fjell. Svært fjell? Ja, ganske svært. Svært svært, liksom. Ganske svært. Gigantisk, liksom. Jeg bare kommer ut her. Men er det svære gruva, da? Ja. Ja, eller... Ja. Ja. Ja.
Men ikke noe vang? Nope. Skal drepe en heks, Så okay. Hvis det vang, så er jeg her. Nei, ikke noe vang. Bare gå opp, du. Ah, ok. Oi, jeg litt lost nå. Ok, I believe you. Baromperom. Where did I come from? May I stand on chicken? The fuck? Welcome to the fresh on world. Fuck, hvor kom jeg fra? Ikke si mamma til dette. Men liksom, what? Der ja! Humor. Ja, den sa jeg faktisk ikke for meg. Nope. Jeg skjønner på det. Det var ikke så morsomt. Det var ikke så morsomt. Nei, det var ikke det. Oi, det... Nei, Creeper! Jo, det er flere veier. Ja, altså da... Men det er ikke noe vann. Bare stå der du er, du. Men... Ok. Og hvis du er Iron, så har jeg ikke vært der. Fordi jeg tar alt Iron jeg ser. Obviously. Ok, da har du ikke ro vært her. Vi bilde Siri. Jeg er støkk. Det er Creeper overalt. Jeg er 11 Apple, 12, 22 Settling, så 44 Wood og 8 pinner. Det er ikke det mest. Not random. Ok, I'm shaming up. I think. Ah, never mind. Hold det, jeg er bare mind med etterpå. Au. Jeg dunket av tåa mi i vekten min, det var vondt. Jeg brakk tåa mi nettopp. I broke my toe. I broke your hoe. What? Ah, zombie! Galileo, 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 Galileo. Åh, drit i å sende! Må jeg bruke bare leppene mine, fordi at du nesten drept meg. Har du noe mat i hundene mine nå? Noen bedre kjerker i første drep. Hehehe! Little bit- AAAAAH! Skeletten. Ku! Han skal dø! Ok, det er et fjell. Det er et fjell, og det er snø. Og så det er høyeste fjellet. Døy! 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 Men det er så masse innganger inn i dette fjellet. Jeg er ikke inne i kulen lenger nå, da. Ja, det finner jeg sikkert. Det er masse kull her jeg, i hvert fall. Ok, vent, la meg. Oi, her fant jeg masse blå blomster. Her vil jeg bo. Men, jeg finner ingen... Vi går sikkert bak vei, feil vei i forhold til det. Du følger sikkert etter meg, hvis du skjønner hva jeg mener. I see. Åh, det var en skelett. Åh, han har enchanted bow. I'm gonna get that. Red. Åh, faen. Oi! Åh, faen. Åh, faen, det er to skeletons her. Jeg har jo skjøtt av en skelett. Åh, Enderman, ok. Ja. GG. Åh, ja. Det er legit jeg har tatt med deg i spawnet. Au, et hjerte igjen er slett sånn. Men det går bra, siden da... Nei, rett og slett. Åh, det er lava her! Nei, lava. Jeg tror støffet mitt, det skjedde, det blir da oppå der. Åh, han lille bæsjetissetassen, er det fortsatt? Der er tingene med det, ja! Creeper og spider kunne ha blitt der. Når det er rett hjerte igjen. Ba, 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 ba. Bam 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 b
Bow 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 Åh, her var det masse epler, og så her har vi vært, ja. Ja, da er jeg her, vi spawner. Ah, jeg ser deg! Stå rosa, helt rosa, helt rosa, jeg ser deg. Jeg må komme ned, ja, men forfyll. Det er mat her. Ørjan! Ok, da. Sånn, der er 27 saplings. Vent, stå akkurat der du er. Jeg tror ikke du ser meg, hvis du ser opp. Ah! Der er du! Hvis jeg hopper, hvis jeg dette dør nå, flirer jeg meg igjen. Oi, hvor er det den? Å, helvete! Ørjan, hvor er det? Faen! Han har hørt bare... Jeg har hørt bare... Tsk, noe pop! Og det ble... Måste... Oi, der er det. I hope I didn't hurt you. Jeg skal crafte... Oi, nei! Ok, er det vi bygger oss hus? Jeg er retard, ass. Sang! Er det han husker når jeg spilte Call of Duty? Sang! Rrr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 r
Eller, oh fuck! Er 1-0, er det bra? Er 5, så vi tar, jeg kan lage 2 senger. Åh, vi kan lage 2 senger! Og skeleton. Oi, nå gikk det fra, tror jeg. Der! Ja, nå vet ikke jeg hvor du er. Det er ulveområdet her da, så det er bra. Ørjan, ikke, du går feil vei, ikke? Hei, Noctis. Hello, Bajetis. Humor. På høyt nivå. Ok, vi bygger huset vårt. Åh, oh, der! At den store træren. Kjell! Brrrr! Hallo, så deg. Vi bor sammen. Ja. Hallo, jeg bytta til sverd mid-air. Det er ganske dank. Det var like dank som meg. Du er ganske dank figur, du. Ok. Faen, hvor er bare jeg bjørk her? Ok, du vet hvor vi skal? Ja, vi skal skille mot de høye toppen rett frem. Vi skal ta de høye trærne, eller de store trærne. Ser du dem? Gav vi til Kalifornien? Den lyden du hørte var veldig rar. Å, her er det sånn gigantisk trær. 2 gigantiske trær. 3 gigantiske, 4 gigantiske trær. Ørjan, du må se den plassen her. Det skyr her. Det er 18. Ørjan, kom. Vi skal bygge. Ja, men jeg ordner mat. Jeg ordner mye til oss. Åja, du er damer, liksom. Ja. Jeg står bare sjukken her. Ok. Jeg elsker den mat. Maten min blir alltid... Smaker alltid. Boop. Loppa, loppa. Boop, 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 boop. Det er masse blomster her, så det er like platt med. Killing! Gonna kill you, chicken. Jeg skal bare lage huset sånn, men det blir noe sånn. Det legger, ass. Hæ? Det legger. Stemmen min, eller? Nei, liksom spille. Det er en søv her. Jeg fikk lyst på brys nå. Åh, det fikk jeg lyst på. Det er masse søv her. Nei, den gidder jeg ikke å drepe. Den kan vi ta vare på. Det er kyllinga her også. Jeg liker plassen her. Boom. Nei, ikke på oi. Jeg liker plassen her. Den er kul. Åh, her er lama. Her er lama-stolpen din.
Hvor? Der er han! Kanskje jeg transporterer ham gjennom andre verdenen min. Har du crafting table? Så kan jeg ordne sverd og sånn. Ja. Du, kan du gi meg alle tre? Jeg vet ikke om å lage sticks og sånn. Jeg skal lage sånn... Ja, jeg skal lage sånn... Åh, det er gris her også, ja. Hvor er crafting table? Her. Ørjan. Bare setting ut i plass. Nei, hvor er det? Her er det nede, hånd, her. Jeg fikk ikke sånn dør og sånn etterpå. Her, hele, hånd, her. Ok, jeg skal se. 1, 2, nei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Da blir det part også, så det går fint. Så må jeg gå 1, 2, 3, 4, 5, 6. Give me the offense. I'm gonna kill you. Tror jeg bestiller litt. Skal vi bare drepe den duden, så får vi masse tøv. Ja, vi kan jo ta tøvene da. Nei, ikke. Det er swamp her, så da... Liksom easy access til slime. Ja, det er sant. Ja, da dreper bare mannen og tar og fester durene. Ja. Uansett hos verden vi, jeg skal ha lama Paul. Det er greia mi, liksom. Fuck you, man. Au, drit av spytt på meg. Hvem er det som passer på dere? Det er mad, det er mad. Au, faen, skal jeg slå dere også, eller? Jævlig. Jo, Ørjan, stopp. Damn, Ørjan ikke ting er crazy. Ikke jota, ass. Men prøv å la være å ta de store trærne, at de er kule. Faen. Jeg er fornøyd. Yay! Ja! Så da kan du få masse ting her av meg. Ja. Men Ørjan vent aggressiv. Oi, jeg fikk bare fire logs. Hvor mange trær har du som du ikke liksom, trengte sverd og sånn? Her er det. Hvor er det her? Det er ikke her. Oi. Oi, det var mye. Hvordan var skolen i dag da, Ren? Overlevde du? Dessverre. Dessverre. Det er herlig, altså, det er bra. Du må tilbake på mandag. Så dessverre så overlevde jeg, så jeg må tilbake på mandag. Ja, men det går bra. Nei, jeg er sånn sånn... Åh, Jørgen! Jørgen! Sånn fire voice tracks, men det går bra. Jørgen! Ah, I want you, Jørgen! Åh, Jørgen! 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 Han elsker meg, Jørgen! Jørgen! En er papp, en er papp, en er opp, en er skup, en er pup, en er stup, en er pup, en er pup, en er pup, en er pup. Oi! Vegard mener... Nei, faen. Nei, ikke Vegard. Jaaa! Jeg fikk hest! Men jeg har ikke salg og sånt. Det er Terje. Nå er det Torvald. Så hva med... Gunnar! Rigmor. Hva tar du meg for? Tror du jeg er lesbe her? Jeg har fått meg helt da. Ja. Jeg vil ha taket i slabs, jeg. Tror jeg. Vi kan sikkert ha to etasjer senere. I wanna kill myself, you don't wanna kill yourself, you don't want to kill yourself. Er huset verdig? Nei, takk for at gulvet og tak. Jeg husker ikke hva jeg tenkte å gjøre, men det finner jeg sikkert ut.
Ørjan Jørgen! Dere der er Gunnar. Hesten min Gunnar. Kan jeg ikke hitche han da, så har, så stikker ikke Gunnar av. Ørjan, kan du komme meg inn i et tre? For økta ditt da. Ja. Thank you, kommer den. Takk for tur. Du må bare spise litt eple. Og sånn spiser man, ja. Eplemett er egentlig ganske lite, ass. Jeg bare planter masse trær i området her. Council of Water People. Beep. Trærne og plantene har allerede vokst ut. Wow. Så seriøst? Men kanskje jeg kan, i stedet for å ta et indre layer der. Kanskje jeg kan. Ok, I know what to do. I go big brain. Ha! You big brain! I fell down. Er det større sjanse for å få saplings når man hogger møks? Jeg vet ikke. Tror ikke det. Nå skal jeg hogge ned the big one. Det er jo sånn for jeg sånn med... Eike kubbe, I love eike. Er det eike som er sånn på? Ja, det er det. Jeg hogger ned sånn på skogen. I hear Enderman. Apple! As you know, I love apple. I want to go and talk to Enderman. Where's Enderman? I want to talk to Enderman. Where is Enderman? I want to talk to Enderman. I want to lick his vagina. Okay, jeg skal bare gjøre noe business her. Kjønne straks tilbake. Ja, jeg skal bare gå og legge meg. Marading. Farding. Damating. Disney.
Nah, it don't goes anywhere. I don't want you to die, Gunnar. If you die, I start crying. Gunnar. Please don't. Kan du plukke opp tingene mine? Jeg kom en creeper inn i huset og sprengte meg. What? Oh my god, nei, ikke huset. Jeg fant Woodland Mansion her, hva heter det? Oi, huset! Jeg fant Enderman, Petter! Jeg fant Woodland Mansion. Jeg fant det store huset! Du kan flytte inn der! Nei, du kan ikke flytte inn der, er du dum? What the fuck? Men jeg vet ikke hvor vi bor. jeg fant sumpa, jeg vet hvor vi bor. Jeg fant Woodland Mansion, nå kan du på en måte don't die totems. Det frister meg å lage YouTube-videoer, men jeg gidder ikke. Jeg streamer da. Ja, men ja, men liksom å lage YouTube-videoer. Så kan vi redigere og gjøre det litt artig, liksom, you know, men jeg gidder. Uno, dos, tres, fire, fem, seks. Det er masse bær her. I found the swamp. I know where we live. Yow! Get to chopper! Get to the chopper! Yow! There are cobblestone. Ow, don't walk in the berries. Mistet du øksa mi? Jeg fant de flyvende igjen. Ørjan, mistet du øksa mi? Nei, ja, de var ødelagt. Åja.
Ja, eller den ble ødelagt. Når jeg hugget tre. Jaha. Au, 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 au. Bærene farlig, ass. Ørjan et halvt hjerte. Oi. Au, au, au. Faen, Creeper. Faen. Jeg skal bare... Åh, jeg er sulten. Jeg skjønner det igjen. Åh, nei, det gjorde jeg ikke. Åh, faen! Åh. Jævla bær. Jævla fitte bær. Jævla... Dangelbær. Nei, det sa du ikke. Jo, jeg tar det. Oh my god. Bry meg ikke om jeg får kjeft om det. He's too dangerous to be kept alive. What the fuck? Jeg må ha lyst... Jeg har lyst på Assassin's Creed. Det har jeg også. Jeg har lyst til å sjekke at Miss Everdeen. Give me Assassin's Creed. Jeg tror det er hun da, sånne bilder av da. Ja, det var det jeg ser. Og da står det overalt på YouTube at du er med, så. What? What? Ok, nå må jeg bare big brain time. I need a toilet, but I need a toilet. How does Minecraft work? Vent, hva faen skjedde? Oh, I found you, so yes! Ja. Vent, så, det her... Gunnar! Ok, vi tror jeg lager en siste. Den heter ikke opp inn til oss. Nei, den er koselig. Jeg snakket med den. Slo av en prat. Det er en heksing her også. Nei, den blir koselig. Meanwhile. Meanwhile. Oi. Jeg fant slime. Slime! Yeehaw! Ikke dø da. Jeg døg. Jo, jeg døg. Oi. Jeg fant 2 slime balls. Spuder. Åh, man. Åh, masse slime. Det er masse slime. Masse, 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 masse slime. Det er masse slime, baby. Får man ikke slime for hver sånn kube man ødelegger? Ikke stor. Hvis du ødelegger en stor en, så... Åja, ja. Man får jo for hver sånn lille kube man ødelegger. Ja. Lille baby man ødelegger. Æsj, støgge edderkopp. Preben. What? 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 I didn't say that. What? I didn't say anything. Det var kanskje ikke lyst til å bare... Det var kanskje ikke lyst til å gjøre alt om det slaps, men det var bra. Det var bare meg, ja. Oi, fy, fy. Jo, slaps er kult. Er 11 slimeballs nå? Nei, jeg fikk ikke noe av det. Veldig vær sånn støgge slimeballs. Hello? Ja, thank you. Jeg trenger mat, så det er mat. Jeg har mat, JK. Jeg har tolv! Nå, jeg elsker trøndersk. Det er Kevin! Nei, hva var det på i slammen het? Ikke se noe, hvis vi går til. Var det ikke Kevin da? Lille søde slimen der. Nei, det var kyllingen. Wow. What chicken are you talking about? Det er sånn jævlig svær igjen, men jeg vet ikke hvor jeg er av. Der går du ut i flaten. Det var. Der. Og der. Og der. I need a toilet. Der. Peter, where's my toilet? Der. Can you tell me? Hæ? Du vet hvis man har saks i Minecraft. Ja. Og så klipper man dere lianene. Får man dem da? Tror det. Straks lager. Ja, da er det bare... Da er det bare meg og deg, da. Bare ligger og chillet øyre, da. Skjønner tilbake. I'm back. Gunnar. Oi. Gunnar. Gunnar, Gunnar. Der er Gunnar. Jeg fant Gunnar. Ser, du er kul, ass. Gunnar er skul, ja. Jeg vet. Gunnar, jeg skal ta meg en ridetur med Gunnar. Oi, jeg fikk potion of healing, ja. Oi, har du fjernet noen heks og sånne ting ut, Boris? Ja, jeg drept, du. Ja, du færre parkere, du. Fint, jeg. Jeg har...
Bare sånn disclaimer, jeg har fire hjerter igjen da. Oi, det var mye slime. Oi, det var mye slime! Ørjan! Ræv, ræv, det er seriøst! Jeg har ikke noe ting igjen på meg, seriøst. Det er sånn jeg har en lille mer, vet jeg. Ja! Ørjan, hva skjedde med mikrofonen? Hva skjedde med mikrofonen min? Det høres ut som du er sånn... Det høres ut... Det høres ut som du er sånn 5 meter unna. Eller, var det rart? Yeah, baby. Ok, jeg trenger en hud. Hud? Jeg trenger også hud. Jeg trenger masse... Spring! Var det eddekoppen? Nei, det var en granite. Granat? Det var en creep! Hør! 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 Det er Woodland-mansion. Er det ikke det heter? Nei. Jo, hva heter mansion da? Jo, nei, det heter Woodland-mansion. Ok, men Ørjan. Nå så enda streamen. Og så spiller jeg litt...